Jeg var på prøve-OL i Vancouver og gikk skikkelig på trynet. Jeg landa på brystet, og det endte med at jeg fikk en rift på hovedpulsåra. Og jeg brakk kragebeinet, ryggen, nakken, bekkenet, noen ribbein. Og så fikk jeg komprimerte lunger. Og så havna jeg på sjukehus og ble operert. Sendt hjem til Norge. Og det viste seg at operasjonen ikke var vellykka borti Canada på hovedpulsåra mi. Så jeg fikk noe epileptisk anfall. Gikk rett i bakken. Havna i koma i 5 dager og fikk hjerneslag. Og da havna jeg på Sunnaas sjukehus etter det. Nei, det er jo akkurat å gjenoppleve det. Vi får vel ikke gjenoppleve det, men vi har mye dårlige minner. Det er noen gode minner etterpå. Oppturen har vært bra. Det er veldig imponerende, egentlig. Absolutt. Nei, da, han har jo vært ivrig og har jo klart å trene seg helt opp igjen fra å være lam i beina til å komme på beina og fått brettkontroll. Havna i OL. Fikk ikke spesielt gode resultater der. Han har hatt opptreningstid på flere år, og nå er han jo helt tilbake. Klar for fight. Det blir bra. Gleder oss til OL. Ja, det ble veldig spennende. Ja, det blir moro, det. Vi har stått bra samla før òg, og vi har vært gjennom det. Det blei ikke Stian var skada, men det blei noe for alle sånn sett. Så vi har stått hardt sammen etterpå.